Tingvatn og Vikingmarked her, og skoledagen i dag. I dag skal vi ha litt forskjellige aktiviteter hvor elevene får være arkeolog og grave i en sandkasse. Og får være med på et lite miniting og tvekamp. Og så får de lov å gå rundt på markedet og kikke og kose seg. Markedet i dag på Tingvatn så har vi besøk av flere skoleklasser. Og noe av det de gjør er å grave ut. Oppleve litt hvordan det er å være en arkeolog. Så her får de forsøkt seg litt med graveskjei og sål og sånne ting. Ja, de har gravd litt her, og så har de funnet litt av hvert. De har funnet en del flintting. Sånne deler av flintknollet og så. De har funnet en øks, som de blir brukt i steinalderen. Og så har de funnet jernalderen sin svar på sånne økser. Det er en sånn knoll, og så må du slå av sånn. Og så har den egentlig vært sånn. Dette de har, når du slår opp på der, så kan du lage kniver og pilspiss og sånne. Historiske leker, med det mener jeg norrøne historiske leker, det er ting jeg har plukket ut fra sagaene. Tilsammen så har jeg funnet 50 historiske leker med styrkeprøver, karstykker. En av de tøffeste lekene vi vet om, den heter skinnlek eller skinntrekk. Og reglene er enkle. Den som holder skinnet til slutt, har vunnet. Takk over pinnen med begge bena. Skal pinnen opp ryggen. Over hodet på forsiden, det ene benet på utsiden hendene, og så innimellom. Så skal pinnen over hodet, kne, ned ryggen, og tilbake til der man skal. Kjersti og moder, det lander gull i bår. To fingre. Tar du buen foran deg. Stikk den imellom strengen og buen. Sånn, fram. Feste fila. Opp. Og ut. Og slipp. Det var så vekten av vapnet og skjolden og få löpa lite och få en helt annan kontakt med tingen, så är det faktiskt en god måte att förmedla någonting som faktiskt är vanskligt att förmedla. Vem bryter löv av liljeträd så lätt hon tager den låsen ifrån. I fröjden är där alla dagar så satte hon honom på rödan och skrin. Dette var en av de viktigste mytene om æsene, myten om hvordan Thor fikk hammeren sin. Nå vet jeg det, sier Loke.
kroke. Han reiser av gårde, langt, langt av gårde, opp til Jotunheimen. Og i Jotunheimen finner han en hule, en hulegang som går ned i bakken. Og han går nedover, og nedover, og nedover, og det blir mørkere og kaldere og mørkere og kaldere. Uansett hva gudene sa, så fikk de ikke Thor til å si ja til dette. Helt til en av de andre i gjengen rekker opp hånda, og det er selveste Loke. Loke, han er halvt troll og halvt gud. Han er en skikkelig luring. Lik ditt sinne gal, høsten har stannet for evigt kall. Jeg legger mine ramer mot ditt brøst. Varfor famnar du ikke kvinnan din? Saker som var her på vikingtid, det er kikkerteri, løv og masse urter og litt god kraft. Betal 3 øre i brent sølv. Tingstedet er en hellig plass. Plassen er innringet ved stein. Her i dommeringen. Vi kommer i fred, og husk det. Og vi går i fred. Den som bryter tingfreden må betale 1 øre sølv. I bot. Jag tror vi har sett den där mannen. Han. Han ja. Jag tror jag såg honom i fjäset mitt. Det är lögn. Du får komma in i ringen så ska du få lägga fram ditt försvar. Jag har aldrig varit i fjäset ditt. Och den kua eller kola vad det kallar det. Jag har aldrig lagt mina händer på henne. Och lögn, lögn efter lögn. Och du vill inte se på hans... Alltså här. Må jeg skjære igjennom. Vi kommer ikke tydeligvis til noen enighet mellom dere. Jeg skal gi dere 1 minutt hver. Og dere får stille med 3 ærbare menn som deres vitner inn i ringen. Jeg så han komme ut derfra. Erlend er en ærbar mann. Og vår danske venn her og Hans Trell. Hans Trell er faktisk kjøpt og betalt til å komme med disse påstander. Og jeg fremsetter påstanden om at det er faktisk han som er ugjerningsmann i dette. Jeg har en gård med hester, og der har det blitt
stjålet hester før, og Erlend var der for å redde mine hester mot røvere. Da vil jeg ha vitnene ut av ringen. Så vil jeg ha høvding. Ja, på den andre side så var jo ikke akkurat vitnene til Erlend Filler de beste heller. Der har jeg mine tvil til opp til flere av dem. Men vi kan løse det på med det. Vi behøver ikke prate. Vi bjuder Holmgang. Nei, da trekker vi ut av ringen. Da kjører vi en Holmgang. Jeg har fant blod! Jeg har falt blod. Det er tingvatten. Lovsige ting. Ferdig for i år. Og dere alle skal kunne gå hjem i fred. Ja, drikke dødens natten.